Kjøpe noe drikke først, eller? Jeg ville heller droppe det. Du ga det ikke? Nei, det litt lang kø. Typ, kanskje pause, for da skal ikke så mange ha mat. Se på Charles! Se på Charles! Se på Charles!
teknikk. Han var god, han spilte ikke. Men nå. Leken. Det får. Får en passning. Løtta! Nei.
Ærlig, nå går jeg tom for strøm, så da snakkes vi. You've got one life to live, don't let